offisielle energikommisjonen kom med sin innstilling i begynnelsen av februar for et par måneder siden. Altså. Så vi skal, jeg skal sammenligne disse to her litt i gang. Og så skal jeg også nevne så vidt, eller diskutere så vidt, hva kreves av ny kraft for noen klimamålene? Fordi at det vil... Så kan vi si at det kanskje... Det trenger vi da på en måte et bestemt antall terawattimer som skal komme tilbake til etterpå. Som på en måte vi allerede har inne. Så skal jeg si litt om vindkraftbygging og naturleggelsene. Bedriftsøkonomi og samfunnsøkonomi, det på en måte skjærer litt ned, fordi at det forrige var egentlig ganske mye om det. Og så skal jeg avslutte litt om klimakrisen, naturkrisen, og på en måte noe som jeg synes har blitt veldig, et veldig viktig spørsmål etterpå. På hvilket nivå skal naturen forvaltes? Og der er det på en måte nå vært en sånn innspill fra regjeringen, hvor de sier at mer av beslutningstyngden bak vindkraft skal legges på kommunalt nivå. Jeg er uenig i det. Energibruken i Norge, det er det jeg starter med nå, det er altså at energiforbruket i 2020, det var altså, og da bruker, det jeg ser på her nå, det er sluttforbruket. Og dette er mer diskutert om artikler jeg har skrevet her, for de som er mer interessert i det, kan du lese mer om dette her. Så jeg ser på sluttforbruket. Det var altså 215 terawattimer i 2020. Og det var en økning fra 185 terawattimer i 1990. Og det var viktig å merke seg, det var ingen vekst i energiforbruk i Norge i årene 2010-2020. Og det er altså i dag, eller 2020, kun litt og forbruk av fossil energi i dag, det er kun litt lavere enn det var i 1990. Det er litt å tenke på. Så her har vi altså sluttforbruket, hvordan det har utviklet seg. Vi ser altså at det har vært vekst opp til, var en ganske jevn vekst opp til 2010. Så har vi altså, her kommer altså finanskrisen inn der i 2008. Og etter det så har energiforbruken, altså til frem til 2020, stabil. Etter 2020 så har den økt noe i 21 og 22. Og dette viser sammensetningen, altså dette gule her, det er fornybar energi, vannkraft, bioenergi, sånne ting. Og dette er olje, gass og ikke fornybar energi. Så vi ser, og hovedpoenget mitt her, det var at forbruket av ikke fornybar energi i 2020, det er omtrent den samme som det var i 1990. Hvem trodde det? Når vi hører alt snakk om hvor alt som blir gjort. Og hvis vi regner et enkelt på dette her, så finner vi at vekst i energiforbruket i perioden vi har sett på her, det var 0,5% på årsbasis. Veksten i BNP, altså bruttonasjonalprodukt i Norge, altså det er på en måte målet på verdiskapning i landet, det var 2,5% på årsbasis. Så det betyr at et mye brukt mål på når vi snakker om energi, det er energieffektiviteten, og det er sammenhengen altså mellom hvor mye energi man bruker i forhold til produksjonen, eller produksjonen, altså energiforbruket per BNP. Og det betyr altså at med de tallene der, så ble den altså energiintensiteten redusert med, eller forbedret med 2% på årsbasis. Spørsmålet er etter mye lite. Sammenlignet med på en måte planene som foreligger nå, så er det enormt mye. Men på en måte hvis vi ser hvordan utvikler energieffektiviteten har vært i Norge i sammenlignet med andre EU-land, så finner vi at den ikke har vært spesielt høy i Norge. Altså, energieffektiviteten har vært forbedret seg mer i hele EU-området etter 2000 sammenlignet med Norge. Og dette er altså total energiforbruk jeg snakket om så langt. Det jeg hovedsakelig skal snakke om her nå, det er strømforbruket. Altså kraftforbruket eller strømforbruket. Elektrisitetsforbruket som det også kalles.
Og hvis du ser på 1990 til 2020, så har veksten i elektrisitetsforbruket 0,8% på årsbasis. Og produksjonen i dag da, den cirka sånn at 140 terawattimer, altså en terawattime, hva det for noe? Jo, det en milliard kilowattimer. Det var 140 terawattimer kommer fra vannkraft, og cirka 15 terawattimer kom fra vindkraft. Og det også viktig å merke seg at Norge har forbrukt mindre hva vi har produsert, stort sett i hele etterkrigsperioden. Altså, vi har eksportert energi, vi har eksportert strøm til Europa. Og vi vet at dette er på en måte noe som har forandret veldig mye de siste par årene. Fremtidig energibehov i Norge, og da skal jeg først legge frem hovedpunktene i regjeringens energikommisjon, som altså kom med sin innstilling for et par måneder siden. Og den het da treffende nok, mer av alt, raskere. Og jeg skjønner ikke hva på en måte regjeringen har tenkt på når det satt ned denne kommisjonen her. Hvis vi teller opp antall direktører som er i kommisjonen her, så teller jeg i hvert fall at det er 7 administrerende direktører og direktører i kraftselskaper, og så er det 2 partnere som jobber i konsulentfirmaer, som jobber for kraftbransjen. Slik at i veldig stor grad så er denne regjerings- og energikommisjonen, det er på en måte en direktørkommisjon for energibransjen. Men jeg skjønner ikke hva det er gjort på det. Det er par økonomer der. Men det denne kommisjonen konkluderte med, altså var at det må bygges ut 40 terawattimer fram til 2030, og det er enormt mye. Jeg skal sette litt i relief om et litt øyeblikk. Det ønskes batterifabrikker, datacenter, elektrifisere olje- og gassvirksomhet på sokkelen, og så videre og så videre. Og det skal skje ved utbygging av vindkraft på land, solkraft, opprykning av gamle vannkraftverk, men også, og det er bra, mål på energisparing og energieffektivisering. Og noe som også er viktig, det, og som på en måte har vært, som er en sak som nettopp som er den som har vært ute på høring nå, det er at det skal vindkraft, altså behandling av vindkraft på land, saksbehandling skal forenkles, og utbyggingskommunene skal få flere økonomiske fordeler. Det er forslaget som regjeringen kom med, og på en måte som de på en måte som på en måte har blitt vurdert i mange som har kommet til innspill her, og vi får om ganske snart å høre hva på en måte resultatet dette blir. Og viktig er også her at rapporten er full av dissenser. Altså for eksempel formannen, lederen av kommisjonen, han på en måte var sterk motstand etter målet av dette målet her, 40 terawattimer frem til 2030, som på en måte er drent, etter mitt skjønn, et tullemål. Og det som denne kommisjonen legger opp til, det er 3% årlig vekst i strømforbruket de første årene. Og dette er langt over veksten, forbruk på 3%, det er langt over forbruk av strøm de siste 30 årene, som vi så her i stad, som er 0,8% på årsbasis. Og like viktig, det er at dette vekstønsket impliserer sannsynligvis en reduksjon i energieffektiviteten. Fordi at hvis ikke BNP, det tror ikke jeg tror ikke BNP vil øke mindre enn 3% i året, så betyr det at energibruken i forhold til BNP vil øke over tiden. Og dette på en måte, dette bryter med historien som jeg så vidt var innom i sted, og det bryter også med historien i EU-landene, og det bryter med det som denne International Energy Agency, som på en måte er energiorganisasjonen til de rike landene, hvor de sier at energieffektiviteten, altså energi i forhold til produksjonen, må økes betraktelig i de rike landene i årene fremover. Denne energikommisjonen, den hadde ikke noe mandat til å komme til å si noe om strømprisene, men bak alle disse vekstønskene vi har, forslag om utbygging av kraft,
ligger det, altså ligger det implisitt, etter mitt skjønn, et syn på at mer strøm gir lavere priser i Norge. Det riktig? Generelt så ikke det riktig. Generelt feilaktig. I Norge så sånn at strømmarkedene delt inn i fem zoner som kanskje folk vet. Det NO1, NO2, NO5, det i Sør-Norge og Vestlandet. Og det, disse områdene her, NO1, det direkte koblet til, i stor grad koblet til, til Nederland, til Tyskland og Storbritannia. Så disse zonene her, de blir veldig sterkt påvirket av hva som skjer i Europa. Så har vi da de to resterende zonene, det altså NO3, som Trøndelag, NO4, som nord for, som Nord-Norge. Og de er i stor grad skjermet, altså ja, ikke i stor grad, men i betydelig grad, skjermet fra disse tre zonene på grunn av begrenset utvekslingskapasitet nord-sør i Norge. Og hvis vi ser på prisene her, så ser vi noe ganske interessant. Dette er spotprisen, det er på en måte angroprisen på strøm, fra begynnelsen av 21 her, altså uke 6 i 21, til slutten av 22, uke 44, og kilden her er Statnett. Vi ser at dette er her, det er NO4 og NO5, altså de to nordligste prisovnene. Dette er de andre prisovnene, pluss Tyskland og Storbritannia. Slik at vi kan si at korrelasjon eller sammenhengen mellom prisene i Sør-Norge og utlandet er betydelig, og det er veldig forskjellig der, sammenlignet med hva vi har i Trøndelag og Nord-Norge. På strømkabler, kaffefiltene i EU-området og Storbritannia betyr at strømprisene i de sørligste prisene i Norge i stor grad blir bestemt utenfra av hva som skjer i Tyskland, England og Nederland. Og det betyr altså at kraftutbygging og mer energi i sørligste del av landet vil derfor ha en veldig beskjeden effekt på prisene. Altså om man bygger ut mer kraft i Sør-Norge, så vil det ha en helt negligerbar effekt på prisen, etter mitt skjønn. Og mange andre økonomers skjønn. Og det vil også da være sånn at hvis etterspørselen endrer seg i Sør-Norge, etterspørselen går opp, så vil også det ha en liten effekt på prisen i Sør-Norge. Fordi at det blir dekket opp gjennom eksport og import til Europa. Dermed er det forskjellig i NO3 og NO4 på grunn av begrenset kapasiteten, slik at hvis du bygger ut mer strøm i Nord-Norge, så vil det isolert sett bety at det på en måte har en prisdempende effekt, eller prisnedgangseffekt. På samme måte betyr det altså at hvis etterspørselen øker her, så vil det gi et press på prisene. Og da har vi dette melkeprisdiskusjonen, ikke sant? Som ligger bak der. Man tar det til en energikommisjon, som vi var med i. Og det var nedsatt av industriaksjonen. Vi la frem rapporten her i begynnelsen av november. Og det vi spurte om var to ting. Hvordan kan Norge gjenskape den historiske norske konkurransefordelen med lave strømpriser? Spørsmål 2. Hvordan vil energibehovet i Norge utvikle seg, og hvordan kan nødvendige mengder strøm med lave CO2-utslipp best kunne framskaffes? Jeg skal bare ta for noen andre spørsmål her. Og det er sånn at vi baserte oss i stor grad på NVE sin kraftmarkedsanalyse fra november 2021. Og det er på en måte det som denne kraftmarkedsanalysen her la til, det var at strømforbruket var antatt å kunne øke kanskje med 1,2% på årsbasis, altså litt sterkere enn i perioden 1990-2020. Og det var vekst i transportsektoren, forbruket der, vekst i land- og industri, hydrogenproduksjon, også noe til elektrifisering av sukker. Med nedgang i strømforbruk av boliger og bygg som følger energieffektivisering og sparing. Og det vi argumenterte for var at denne forbruksveksten av strøm dekkes opp med oppgradering og skånsom utbygging av eksisterende vannkraftanlegg og noe en del havvind. Der var det jo litt uenighet i komiteen, men altså, det var det vi på en måte rapporterte da. Og viktig her da, vi mente at det ikke var behov for ny vindkraftutbygging fram til 2040. Og viktig her, så er det på en måte antyder litt hva vi sa,
klimamålet nås godt innenfor den vekstrammen. Og nås helt klart hvis ikke strøm til elektrifisering av sokkelen. Og da, det jeg tror, som jeg beregner, det altså at om lag 40 terawattimer ikke fornybar energi må da erstattes. Og det på en måte, det trengs da kanskje 25 terawattimer for å erstatte disse 40 terawattimer med ikke fornybar energi. Og hva grunnen til det? Jo, grunnen til det, det at elektrisitet, det mer effektiv, altså tenk på bilkjøring, altså en bil som går på strøm, elektrisitet, bruker mindre energi per kilometer enn bensin. Altså energitap er mye større ved bruk av bensin og diesel. Men det på en måte også noen motstridende krefter. Hvis man skal lave hydrogen, så krever det jævlig mye. Altså det en veldig sånn energisløsende måte å omforme energi på. Altså et ganske formidabelt tap. Så jeg, mitt anslag er at man trenger 25 terawattimer med strøm for å nå de norske klimamålene. Men disse klimamålene vil ikke nås. Nå forleden dag så kom det jo en ganske sånn slående rapport fra forskjellige transportinstanser, hvor de sier at det på en måte at å nå må, altså transportsektoren, det en tredjedel av klimagassutslippet i Norge, og nå målene der, det bare å glemme. Også dette med elektrifisering av sokkelen, det på en måte har vært veldig, veldig diskutert. Jeg mener at det meningsløst av to grunner. For det første så eksisterer et kvotesystem i EU, som betyr at om utslippet reduseres der, så øker det tannelsene. Og om du elektrifiserer, så er det mer gass til levering fra norsk sokkel til Tyskland og England. Og hvem betaler for dette? Jo, det er deg og meg gjennom reduserte avgifter til staten redusert profittskatt for selskapene. Altså slags observering, regjerings- og energikommisjon, mer nedbygg og ødelagt natur, raskere, legger opp til ny produksjon som langt overstiger det som er nødvendig for å nå Norges klimamål, og mye da til statssubsidierte batterifabrikker, datasenter, elektrifisering av sokkelen, hydrogenproduksjon og så videre. Og dette tror jeg er viktig. Altså mye av det, altså, hvis jeg på en måte sier at, altså, da snakket vi om det grønne skiftet her i sted, altså mange mener at å bygge batterifabrikk, det jo et typisk grønt skift, grønne industribygging. Etter mitt skjønn så er det tøv i den forstanden, altså at å bygge en batterifabrikk, som en gigantisk affære. Altså, det krever på en måte nye veier, naturinngrep, enormt med energi for å drive dette her. Og det er også noe som ble tatt opp i denne rapporten fra om transport, som kom opp forleden dag. Og det som vi mente da, var at vi legger opp en langt mer beskjeden forbruksproduksjon, og baserte oss på denne NVE 2020, og ikke noen nye vindkraftprosjekter. Skal jeg si litt mer om litt historie og litt mer om natur- og miljøproblemene. Og da starter jeg med vannkraftutbyggingen. Som i lys av vindkraftutbyggingen, på en måte var på en måte en veldig ryddig aktivitet på mange måter. Men altså, samtidig så vet vi at det var de store miljøkonfliktene i utkrigsperioden, altså Marnjorda, Alta, rett ord her, det var knyttet til utbygging av vannkraft. Men på en måte, mye av resultatet av dette her ble at miljøhensyn etter hvert ble tatt ganske godt vare på. Mange vassdrag ble evig vare i verna, selv om de som prøver å forandre på det. Og den såkalte samlede plan var et ganske bra forsøk på en systematisk måte å vurdere miljøproblemer opp mot utbyggingsøkonomi for vannkraftutbygging. Altså, og da på en måte lagde man sånn matrise hvor man liksom sorterte de forskjellige vannkraftprosjektene. De som hadde lav utbyggingskostnad, små naturkrefter, de på en måte var kandidater bygd ut.
Mens høye utbyggingskostnader og store natureffekter, ikke utbygging. Vindkraftutbygging i sterk kontrast. Og da på en måte, når vi nå vet at nå er sannsynligvis plan- og bygningsloven på vei inn igjen når det gjelder vindkraftutbygging, så var det sånn at plan- og bygningsloven i 2009 ble satt av energiloven. Og dermed, altså hele tiden vært konsesjon, men da på en måte ble beslutningen på en måte i stor, veldig stor grad lagt på, gitt over til altså NVE. Og ja, og så er det på en måte det som kommer opp nå, det er at regjeringen ønsker å bruke på en måte plan- og bygningsloven på nytt igjen, erstatte den med energiloven, men på en måte med en forenklet versjon, som gjør at det på en måte alle, altså, all den grundige prosessen som ligger bak en plan- og bygningslov, altså reguleringsplan og sånne ting, det skal gjøres på en mye enklere måte. Og det som har skjedd med vindkraftbygging i Norge i dag, og det fikk vi et eksempel på her tidligere, det har på en måte vært et anarkistisk utbyggingsprosess, hvor på en måte konsesjoner har kommet og gått, altså man har fått en konsesjon, så man forandrer på det, og det har blitt godtatt. Og spekulanter har tjent gode penger. Og også det som var på tydeligvis på Kvalaget her, da, det er typisk noen som utvikler prosjektet, og selger deretter videre. Og ikke ubetydelig grad til utenomskrivetjenester. Det siste tallet jeg så nå var at godt over 70% av, kanskje mer også, av norsk vindkraft er eid av utenlandske interesser. Og disse har ofte de har et moderselskap som er lokalisert i skatteparadiser, og dermed skjer det overskuddsflytting, altså man betaler til skatt. Og hvordan skjer det? Jo, det skjer på mange måter, men typisk det som Tax Justice Norge i rapporten fra 21 viste, det var at det var å ta opp høy rente i moderselskapet, det var en metode. Ellers er det på en måte den gamle metoden, det er å kjøpe konserntjenester fra moderselskapet i skatteparadiset. Natur og miljøsynet og hovedsakelig neglisjert, ja. Og summarisk natur- og miljøvurderinger. Jeg har lest flere vurderinger, altså konsesjonsvurderingen som NVE har gjort, og det er på en måte det er sørgelige ting å lese. Og det ender ofte med at etter en helhetlig vurdering, bla bla bla, så skal vi bygge ut. Og i praksis er det sånn at det kun bedriftsøkonomi har vært styrende, ikke samfunnsøkonomi. Ja. Skjønner du til den, eller? Og da, på en måte som et slags svar på dette, sikkert mange som husker dette her, i 2019 så kom NVE med et ganske grunnig arbeid som de har holdt på med i lang tid og brukt veldig mye ressurser på. Våren 2019, akkurat nå for 4 år siden, nasjonal ramme for vindkraft. Og der skulle man peke ut området som er mest egnet for vindkraft. Og det er på en måte det som var hovedoppsettet her, med stein for vindkraft. I dette ligger det at områdene har gode tekniske og økonomiske forutsetninger for vindkraft, og lav grad av konflikt med nasjonalt viktig miljø- og samfunnsinteresse. Jeg mennesker er motsatt. Områder noen med svært lave naturverdier, B, hvilken av disse er bedriftsøkonomisk lønnsomme, uten støtte og juks og folk. Men på en måte denne her, når vi husker, den ble lagt død umiddelbart. Altså på en måte den kom altså i april, og på en måte, jeg tipper sånn i juni, så var det på en måte som ble lagt ut. For ett år siden, da regjeringen Støre fram sin energimelding, det var en tilleggsmelding til Solberg-regjeringens energimelding fra 2021, og da kom altså forslaget først opp om å forlate energiloven og innlemme bygging av vindkraft i plan- og bygningsloven. Kommunen skal bestemme, og skal også kunne si nei til nye prosjekter. Og som jeg sa da, høringen av dette er nødt til å fortsette. Også endring i skattlegging, og skulle innføre en produksjonsavgift. Og det synes jeg på en måte, i prinsippet en produksjonsavgift, det betyr at du betaler noe per kilowattime, eller hvis du tenker på en produksjonsavgift i laksenæringen, du betaler noe per kilo produsert laks. Jeg synes i prinsippet det er en veldig god måte å skattlegge på, i den forstand at det er veldig vanskelig å lure seg med skatten.
Hos deg også var det som på en måte de foreslår er at denne produksjonsavgiften skulle tilfalle utbyggingskommunene. Og her er kanskje mange, mange her som er uenige med meg. Jeg mener at dette er feilaktig. Dette, altså hvis, hvis på en måte småkommunene får veldig stor fordel av vindkraft, så vil det selvfølgelig motivere fattige kommuner til å presse frem vindkraftprosjekter. Og dette synes jeg er enda viktigere. Det er at naturressurser og uberørt natur, også her i Storfjord, det er ikke noe som bare tilhører folk som bor i Storfjord kommune. Det tilhører hele, altså det tilhører hele norske fellesskapet, og også fremtidige generasjoner. Så jeg synes at, at dette er det her, altså at, altså naturen, det er ikke noe som tilhører en kommune. Det tilhører hele norske fellesskapet, og ikke minst fremtidige generasjoner. Ja, jeg tror ikke jeg skal si så veldig mye om dette, for dette var ikke en del innpå her i stedet. Nå begynner det å gå med slutten her også, ikke sant? Så jeg tror jeg på en måte hopper litt her. Avslutning. Og dette er viktig, på en måte en del viktige fakta som vi har i bakgrunnen når vi skal liksom diskutere energi, vindkraft, strøm i Norge. Punkt 1. Norge er det industrilandet i verden, sammen med USA, Kanada og Island. Hvorfor Island? Jo, de har varme kilder som bruker mest energi per innbygger i verden. Det er punkt 1. Punkt 2. Dette er veldig dette er gammelt nytt. Norge er det landet i verden, også Island unntatt, som bruker mest elektrisk strøm per innbygger. Og det er det selvfølgelig mange gode grunner til. Det er kaldt i Norge, og vi har kraftkrevende industri. Og så er det sånn i Norge som kanskje ikke alle vet om, det er at i Norge så bruker vi i stor grad strøm til oppvarming, til oppvarming og sånne ting, oppvarming. Det gjør man ikke gjør man det veldig få andre da. Slik at alle dette drar til drar opp da. Men på en måte, det at de bruker mye strøm, det betyr ikke at de bruker veldig lite annen type energi. Norge, sammen med disse landene her, bruker mest energi per innbygger i verden. Og kommer den da, som alle kjenner til. Norge er det land i verden, et unntak Liechtenstein, som har det høyeste forbruket per innbygger. Altså vi forbruker mest per innbygger. Og dette er det her. Norge er det industriland i verden, sammen med USA og noen få andre, som er størst konsumbasert karbonutslipp per innbygger. Hva betyr det at det er konsumbasert? Jo, det betyr at det på en måte at vi tar ikke altså Parisavtalen knyttet til hvor karbonet produseres. Hvis du ser på konsumbaserte, så er det på en måte hvor det forbrukes. Altså når Norge kjøper en norsk familie kjøper en Tesla, så kan vi si at fra utlandet, så er det sånn at produksjonen av Tesla, det går på karbonregnskapet. Det er farlig her. Det går på karbonregnskapet i USA eller det landet det er produsert i. Slik at jeg og mange andre mener at dette med å se på konsumbasert forbruk er, og konsumer og karbonutslipp er på en måte veldig fruktbart. Verden og Norge, det er ikke bare en klimakrise, men også en miljøkrise. Og hvor, etter mitt skjønn, og dette er på en måte noe som økonomer har diskutert i årevis, og etter mitt skjønn er hoveddrivkraften for økonomisk vekst og stadig høyere forbruk. Og dette er også viktig, Montreal-avtalen sist september, og den sa at mer om at naturen må vernes, og det skulle også gjelde Norge. Det sa Barth Eide også. Og vernemålet er 30%. Og i tillegg skal det være sånn at mye av naturen skal restaureres. Dette er ikke en, på en måte en sånn bindende avtale, men altså dette var på en måte noe som alle disse 198 landene var med, som signerte denne Montreal-avtalen. Og det er det åpenbart etter mitt skjønn, det er altså at hvis vi skal være mer natur i Norge, så kan vi ikke ta i bruk, ta i bruk 100 000 som mål for å bygge en vindkraft såkalt park. Det går ikke. Og jeg mener også da altså at dette som jeg sa litt om det sa, altså jeg tror at plan- og bygningsloven, den er utilstrekkelig for å være naturlig i Norge.
Altså forvaltningen av villmark og verdifull natur, den må opp på et høyere plan. Altså mer, altså opp på et høyere plan. Overordnet perspektiv. Og samfunnsøkonomi, ikke bedriftsøkonomi, må være styrende. Alle kostnader, også naturkostnader, må i prinsippet med når det er snakk om på en måte bruk og forvaltning av villmark og uberørt natur. Takk.